Programmet presenteres av Haugesund Sparebank, Altibox fra Haugaland Kraft, Hageland Finans og Samarbeidsutvikling. Velkommen til dette programmet av Gullkysten. Det skal handle om skipsfart. Mye om containerfarten. Altså det som frakter varer til og fra oss. Det er en veldig stor bransje. Jeg har med meg to gjester i dag som har god peiling på det. Tore Gautesen, som er havnedirektør her i i Haugesund, Men vi kaller det for Karmsund havn. Ja. Ja. Og så har vi kommunikasjonssjef i North Sea Container Line, Ada Jacobsen. Vi starter med deg litt. Det er altså en svær bransje vi snakker om. 90 er det ikke det, av verdens transport foregår på skip. Og mye selvfølgelig er fraktes i container. Fortell litt om det rederiet du jobber for. Ja, jeg jobber i North Sea Container. Og ja. vi transporterer varer langs norskekysten og ned til Tyskland og nedover. Mm. Uh, så vi representerer en liten del av den på en måte, globale transportkjeden. Men en vesentlig del da, uh, fra, fra Norge. Så uh, vi uh, transporterer det langs norskekysten og ned til Europa. 130 000 containere, skrev du i en mail. Uh. I, I 2017? Ja. ja. Blir det like mange i år, eller kanskje enda flere? Uh, ja, Vi håper at det blir litt uh, flere, men det blir i alle fall uh, ca. likt. Mm. Og det... 130 000 containere, det sier kanskje ikke så veldig mye sånn, uh, Bare tenker på tall. Mm. Uh, men for å illustrere det litt, da, så liker jeg å fortelle om at uh, hvis vi starter her i Haugesund da, mm. uh, og setter alle disse 130 000 teus, uh, og teus er en 20-fotscontainer vi uh, mm. uh, Så vil det, dette her representere da, 130 000 containere. Et tog med containere herifra og ned til Legoland. da. I Danmark. I Danmark. Og det syns jeg er veldig gøy, fordi at i Legoland så handler det om standardiserte plastikkbokser eh, eller plastikk firkanter. Og vi eh, transporterer containere som er standardiserte enheter for jeg er veldig glad for at dere skal stable dem etter hverandre, og ikke oppå hverandre. For det kunne ha blitt litt skummelt. Ja, absolutt. Så, så Et skip av de som vi opererer langs norskekysten, så får vi ca. Eh, 300-400 lastebiler i ett skip. Da. Så, så da stiller vi de ikke oppå hverandre, og ikke etter hverandre, eh, men stuer det da i et skip. Mm. Uh, og dette er musikk i dine ører, Tore Gautesen, for uh, havna skal bygges ut for å ta enda mer containertrafikk? Ja, ja. det er helt rett Vi har hatt en uh, veldig fin vekst over de senere årene. Uh, hvor vi så i 2013 at vi håndterte like over 5000 containere, eller TU da, som er bransje, bransjespråket, uh, og hvor vi i år ender på ca. 32 000. Og Ser vi litt inn i krystallkula, regner vi med i løpet av 2019-2020 og nærmer oss 50 000 konteinere uh, i året. Sånn at Vi har hatt en uh, veldig fin utvikling. og Det er jo nettopp Notsea Container Line som, uh, som er representert her i dag, som er en av de virkelig store bidragsyterne til uh, de volumene vi ser som går over i dag. Nettopp, nettopp. Nå er det ting som skjer ute i havnene, med sikte på containertrafikk. Det er noen kraner og lys og ja. sånn som skal på plass, hvor Vi er i sluttspurten nå ja. av byggetrinnet én på den nye containerterminalen. Og nå tas den i bruk 12.13.14. med en gang vi får lys på terminalen, så tas den i bruk. Så Der er det nå siste innspurt og veldig stor anleggsvirksomhet som er i ferd med å avsluttes. Vi har holdt på nå i ca. et halvt år og med dette, og nå begynner vi å nærme oss at det skal bli åpning av første del av to byggetrinn. Så Hvis vi skal måtte trekke dette ned i kroner og øre, og vi tar med tomtekjøpene vi har gjort, og investeringer i kraner o.l., så har vi investert tett opp mot 400 millioner kroner i, i 2018, så det er en betydelig investering. Det er store dimensjoner? Ja, det, det er slipper det. at lysene på Haugesund stadion, stadion, stadion er de høyeste i byen? Ja, det sies sånn at de er noe over 30 meter, og de vi får på den nye terminalen hos oss, det blir over 50 meter. Så det, det er stor dimensjon på dem, men du må høyt opp for å lyse over alle stablene med containere. Så det er grunnen til at du må høyt opp for å kunne ha god, god belysning mellom containerstekkene. Du har ikke noen naboer som blir plaget av dette her? Tvert imot. Med, med, når vi først gjør det her, så gjør vi det her Med den best tilgjengelige teknologien. så Når det er aktivitet og arbeid, så er det belysning på terminalen. Og det er kun belysning i de områdene hvor det foregår aktivitet. Og Dette er med leddbelysning, så det blir mye mer fokusert mot de områdene som det er behov. Så med de investeringene vi gjør, så skal det bli bedre for naboene. Og ikke verre, men selvfølgelig ser en mastene. Men, men det, det, det hører på en måte til. Hmm. Og Nordens største konteinerkraner, var det sånn? Ja, det stemmer. Det vil si at det er iallfall Nordens største mobile havnekrane. Den største som er, er levert. Du har noen spesialkraner på verft og lignende som har langt høyere løftekapasitet, men vår krane kan løfte 154 tonn. Og det er sånn jevnt over 20-30 tonn mer enn den nærmeste konkurrenten. Slår dere å få brukt hele den kapasiteten her, da? Ja, nå er Jeg veldig glad for at, at det er investert for totalmengden av bruker. Da er vi en vesentlig bruker, så er det jo andre som også skal bruke havnen og kranen. For hva det er det eh, helt for dere sjøl? Eh, det hadde jo vært et drømmescenario for <laughs> ja. uh, kommunikasjonssjefen å kunne si at vi hadde tatt så mye markedsandeler. Men eh, jeg tenker at det kommer til gode for, næringsliv, og hvis det til gode for næringslivet, og vi legger til rette for vekst. Så er vi klare til å serve de som måtte trenge transporter. Kanskje det er mange som lurer på hva er det som kommer i alle disse containerne? Er du litt nysgjerrig av og til, Charlette? Ja, da, vi liker å lese laste- og losseliste. Og se på hva som kommer. Og det er jo viktig for oss når vi utvikler vårt transportprodukt, det er jo virkelig å forstå. Eh, både produksjonsmønsteret til de varene som kommer, og også uh, forbrukertrenden uh, som forplanter seg i det som blir importert og eksportert fra Norge. Uh, og um, hos oss går det mye, in det går mye industrivare, uh, Men også mye forbruksvare. Og hva er egentlig forbruksvare? Uh, det, er, det er alt fra um, marmorbordet, som du har kjøpt inn uh, i 2018. Uh, til uh, appelsinjuicen, som du spiser uh, til helgefrokosten. Mm. Så, så der er det et stort spekter. Det er det som er så flott med containertransport, at vi kan uh, transportere veldig mye forskjellige varer. Mm. Du nevnte også fiskefôr som en stor vare ja. som kom inn her, ja. i containere. Mm. Det er jo en industri som blir uh, mer og mer viktig for uh, Norge, og vi er klare for å Transportere det som måtte trenges da av innsatsfaktorer til fiskeindustrien og fiskeoppdrett. Mm. Og så er vi klare til å eksportere fisken ut til det store, det store mm, Jeg skjønner. Vi skal snakke litt mer om fremtiden for containertrafikken etter hvert. Men, men Gautesen, du har jo også andre ting på agendaen enn containertrafikken. Nå skal altså Karmsund havn også bli stor på cruiseskip, hva kan du si om det? Ja, det var jo noe vi begynte med da Du er tidligere med, turistsjef, så det er sikkert uh, ditt hjerte ja, litt, nære næ, dette her? Næ, hjerte, ja. <laughs> Nei, det, det er klart med, vi flytta jo godshavna ut av Haugesund Utflyttingen var sluttført opp mot 2013, da den siste aktøren flytta ut av, av det som heter Garpeskjær terminal. Mm -hmm. Og Da flytta jo den type aktivitet ut. Sitter vi jo foran havna her, ja. så det er jo bare ja, litt, å seise like vakkert. Ja. Ja. <laughs> ja. Det etterlater jo et stort område som skal brukes til sentrumsutvikling. Mm. Og, og bl.a. hvor vi har bygd kontorbygg til, til Nesten 11 000 kvm med kontorbygg, og vi har uh, bygd om terminalen. Så at nå er det å ha så, um, vi begynte i 2013 med sju 20 anløp på 7000 gjester, og i 2019 så har vi vel, vel 90 000 innbyggere. Men det er vel rundt 140 000 gjester i 2020, så pilene har pekt veldig oppover. Det har gått mye mye bedre enn det vi hadde trodd. Og, vi ser nå at i, i 2019 så har vi noen av de største skipene i verden med, med over 6000 passasjerer om bord. Mm -hmm. Kritikere sier at cruiseturister uh, er lite verdt, for de går mette i land og sultne om bord. Men <laughs> hva er ditt inntrykk? Hvor mye legger en cruiseturist igjen for det lokale næringslivet? Ja, det er jo gjort undersøkelser på dette som viser at hvis vi holder alle hva skal jeg si, havneutgiftene uh, som skipet har vekket, altså, da er det de tingene som de skal betale. Til oss, til til loser og Hvis vi det utenfor, så har som går i land et snittforbruk på ca. 850 kroner. Snakker vi med, med ja, På et helt cruise, ikke per dag? men... Per dag. Jo, per dag. per dag. Det er Innovasjon Norge sine, sine undersøkelser som viser og det, som, det. som vi ser, og Tilbakemeldingene det er, er varierende. De som gjør mye ut av dette og gjør et godt forsøk, de får vi nesten utelukkende gode tilbakemeldinger fra. Mm. Det gjelder ikke bare bu altså, typiske butikker som selger kan være klær og klokker, og forskjellig, men eh, det er jo like gjerne restauranter. Og sjømat, ei flaske vin, sånne ting når turistene vil sitte i landet og på en måte nyte litt av atmosfæren. Mm. Så vi ser at når, når det er store cruiseskip i byen, her, så er det fullt rundt lunsjrestaurantene. Gjerne ikke de sitter og spiser hamburger og sånne ting, men de vil gjerne Sjømat, populært, og de vil gjerne ha sjømat, og en kopp kaffe eller et glass vin. eller liknande, og, og ja, ny, Nyte byen og det de har å by på. Mm. Så vi får veldig gode tilbakemeldinger, og, og det er sterkt ønsket at vi opprettholder den satsingen på cruise. Mm. Så er det du også vel som har ansvaret for skip som ligger i opplag? Ja, det er et annet uh, virksomhetsområde til Kamsun Havn. Eh, vi er jo en av de i, i Norge eldste eh, opplagshavnene for skip. Eh, og Vi har to eh, steder hvor vi legger opp, eh, legger opp skip, og, og det er eh, bl.a. på Bøvågen, hvor det nå for øyeblikket ligger ti eh, skip i, i opplag. Mm. Og vi har også, da, et sted som heter Fosen, som, som ligger litt lenger. Så dette er ikke noe problem for den øvrige skipsfarten? og den Nei, type Nei, dette her har vi har mange av. og det er klart at det, det, Vi liker best når skipene er ute og er i aktivitet. Men når situasjonen er sånn at de skal i opplag, så er det et forretningsområde. Vi har tatt store investeringer med hensyn til fortøyningsarrangementer, med pullorter. Med, med, og ikke minst i tilknytning til strømforsyning. For skipene som ligger i opplag hos oss, det ligger på landstrøm. Og det, det har vært betydelige investeringer som vi nå høster fruktene av. Når det er Ja, i enkelte sektorer så er det dårlig marked. Og det ser vi gjerne innenfor shipping, at det er alltid et segment som har skip i opplag. Minst ett segment har til enhver tid skip i opplag. Det er et gammelt ordtak som heter 'den enes død, den andres brød'. Må vel nesten si det er jo trist med disse skipene i opplag, da. Men det er ikke noe eh, aktuell problemstilling for, for dere. Bl.a. også fordi at dere leier jo inn skip, dere. så selv om dere skulle få mindre å gjøre, så slapp dere noe opplag. Ja, det stemmer. Det er jo en viktig del av vår driftsform, vi er jo egentlig tilpasse kapasiteten til enhver tid mm. i forhold til det markedet som vi opererer i. Og det betyr jo også at når det er økt aktivitet, spesielt knytta til makrellsesongen f.eks., så steffer vi opp og så tar vi inn skip for en begrensa periode. I Så det går jo begge veier. For eksport av makrell? Ja. Mm, nettopp. Uh, hvordan vil du beskrive denne bransjen nå? Stadig større skip. De er ganske hurtiggående disse skipene òg? Ja, nå er det en liten stund siden de har gått uh, veldig raskt. Mm. Det er knytta til egentlig lave, ganske lave rater på oversjøisk transport. Som gjør at det egentlig har vært ganske utfordrende for de store rederiene internasjonalt. Så de har, det er veldig få skip som har gått stimet på full, full gass i det siste. Mm. Men for, for oss, da, så, så har det gått greit de siste årene. Og vi har økt og tatt markedsandeler i tillegg til å utvide det totale markedet for containertransport. Mm. Skipsfarten er av mange ansett som en klimaversting. Hva, hva skjer der innen uh, containertrafikken, syns du? Det er egentlig et utrolig godt spørsmål. Mm. Um, det er mange som uh, klør seg i hodet akkurat nå. Og uh, det er vel en unison anerkjennelse av at shippingbransjen skal bli bedre. På Samtidig som vi da også vet at det å transportere uh, containere på sjøen er her i dag vesentlig mye bedre enn å transportere uh, på veien. Da. Um, når De store aktørene investerer stort i uh å finne klimavennlige løsninger. Eh, og det er spesielt knytta spørsmål rundt framdrift. Og det som er gledelig å se, da, er at Norge ligger fremst i rekken når det gjelder batteridrift. Og nå har jo det starta mest på, på ferge. Eh, men også da se på hydrogen som mulig fremkomst Eller energibærer i framtiden, da. Mm -hmm. eh, det fins eh, mye bra aktiviteter og initiativer, eh, Samtidig som vi ikke er på noe som helst måte kommet i mål med det arbeidet. Da. Men det haster vi litt nå, for så så vidt jeg skjønner så er skipsfarten nå blitt en del av den såkalte Parisavtalen. Så nå vil det bli stilt krav. Er det på en måte noe som kommer til å fordyre transporten på noe vis? Det, det er egentlig det som står høyest oppe på agendaen til de fleste i containertransport. Mm. Og det mest nærliggende er IMO 2020-reguleringen, mm. som sier noe om lav sulfur. Uh, drivstoff, uh, så man må egentlig ha det eller skrubbere uh, innen januar 2020. Mm. Uh, og der er det de fremste ekspertene på egentlig hva drivstoff kommer til å koste klør seg litt i hodet Og vet egentlig ikke helt hvordan dette bildet kom til å se ut. Da. Mm. Og det er jo ikke snakk om mange månedene til det. Uh, men uh, det er gjort analyse, og bl.a. Senete, som driver med freight rates, har gjort noen analyser, hvor det er mellom et, altså, et tillegg, egentlig, kostnad uh, Altså teoretisk kostnadstillegg mellom 65 og 85 dollar da, mm. per, uh, per transporterte enhet. Det som er spennende er spennende at Vi har jo sett en ganske volatil oljepris i år. Container-rederiet, oss selv inkludert, har jo hatt problemer med å overføre de ekstra kostnadene da, frem til oktober til kunder. Og også da, nå ser vi at den er jo gått tilbake til 60 dollar nå, nesten. Så så her er det mye som kommer til å skje, og det å rigge seg for å tåle voldelighet tror jeg blir veldig viktig mm. når vi går fremover. Men uansett da, så er det det klimaarbeidet. Det er nå det skal bli gjort. Og vi jobber internt hos oss eh, mot å få bedre hva skal man si, bruk av de skipene vi har, det utstyret vi har, og bedre utnyttelsesgrad. Mm. Og samtidig så må vi finne helt nye måter å drive. Mm. Vi må kanskje nevne at den reguleringen du nevnte, da, og IMO er altså FNs skipsfartsorganisasjon. International Maritime Organization. Og der er det da altså kommet nye miljøkrav omsider. Dette er jo ting dere må tenke på. Eh, disse cruiseskipene skal de ligge ved kaia? Ja, det som vi gjør nå det er at vi i 2019 utreder eh, landstrømsforsyning til cruiseskip. Og kommer der til å presentere en rapport for styret mot slutten av året hva vi foreslår av tiltak. og Nå registrerer vi jo at Enova åpner opp for støtte til landstrømsanlegg. Bergen havn får, får nå 50 mill. i støtte av Enova. Det er kostbart å etablere dette, vi avhenger av den type støtte. Men i tillegg så tror jeg vi kommer til å se mer skip på og LNG-drift, som har en reduksjon på ca. 20 i CO2. og det er vanvittig lite utslipp av, av sølv, for å altså, si det Ja, jeg mm. bruker de engelske ordene her, men, men det, det blir CO2, tror jeg, mens folk skjønner? Ja, svovel blir nesten fjerna ved bruk av LNG, mens mm. på, på CO2 så er det en reduksjon på ca. 20 Men så må jeg jo legge til at det, Altså Skipsfarten uh, har utfordringer, og, og er naturlig nok som transport en del av problemet. Men er det noe som definitivt er en del av løsningen, så er også mer transport på sjø uh, en del av klimaløsningen. Og Det, det, det gir, med, gir meg stor framtidstro på det vi holder på med. At uh, vi skal ikke bare drive med det vi gjør i dag, men vi skal ha en større del av løsningen for å oppnå klimamålene i framtida. Mm. LNG, et nytt ord som vi kanskje må forklare. Gass, altså. Flytende gass. Hvordan ser du bransjen fremover? Hvordan kommer det containertrafikken til å utvikle seg videre? Ja, da Containertrafikken er egentlig litt sånn som å tappe. Kulsen på verdensøkonomien. Mm. Uh, og hvis man ser på tall og oppdateringer som har kommet i løpet av året, så er det vel litt svakere vekst enn det som ble satt ut på, på utgav, altså i begynnelsen av året. Um, så, så jeg tror at neste år så vil vi se ca. tilnærmet lik uh, I, I 2019. Ja, mm. til, tilnærmet lik aktivitet. Mm. Når det er sagt, da, så mener jeg at langs norskekysten så er ikke hele potensialet med containerdrift tatt. da, Så vi ser jo på nye Altså kontenerisere og få det på sjøen. Nye varegrupper, nye typer kunder. Og der har vi et stort sånn markedsarbeid som, som vi uh, setter i gang med. Og så for vår egen del da, så ønsker vi å være best i klassen og ta markedsandeler i tillegg. Da. Men det er tøft, 2019, som vi står overfor. Men et sånn lite, si, lite lysglimt i tøffe konkurransen til neste år er at jeg registrerer at både oss selv og konkurrentene våre og internasjonale aktører, 2019-2020, blir egentlig vareeierne sitt år. Og med Det så mener jeg at det er veldig mange i container- og logistikkverdenen som har fått øynene opp for kundenes behov, og det høres jo litt rart ut at det måtte ta så lang tid. Men det er da spesielt på digitale løsninger, som både oss selv og konkurrentene våre nå utvikler, som gjør at informasjonsflyt, opplevelser av det å transportere langs sjøen og containertransport, kommer til å bli mye bedre. Mm. Så, altså Kortere tid mellom bestilling og levering? Uh, ja, cha, kanskje. <laughs> uh, altså, man ser jo da f.eks. fremgangen av masse plattformer. og Plattformer gjør jo egentlig at du kan altså, få mye bedre informasjonsflyt. Nå Snakker du om digitale ja. plattformer? Mm. Uh, og Digitale plattformer, som er litt skummelt for oss, da, gjør jo også at kundene kan se et helhetlig bilde av transportløsninger, istedenfor å kontakte alle uh, individuelle transporttilbydere. Så jeg tror at 2019-2020 blir egentlig altså, si, vareeiernes eller industriens gå i favør. I både kundeopplevelse, men også mest sannsynlig gode rater. Mm. Er Haugesund et bra sted å være for et containerederi? Ja. ja. Nå har vi jo vært der i over 20 år, og vi har jo vokst organisk og hatt tilgang til fantastiske mennesker. Utrolig nettverk. Uh, og også uh, egentlig en uh, fremoverlent og kapabel havn. Uh, mm. Så se, det er absolutt sted å være. Uh, og så har vi her uh, lyst til sånn når vi er på TV og sier at vi er på gullkysten. Mm. Ja, <laughs> uh, den er jo fryktelig lang, da. Så for oss så server vi uh, Tanang i sør til uh, Storkmarknes i, uh, i nord. Og da har vi lyst til å klare å komme oss enda lenger nord etter hvert år. Det er mye bra uh, i hele Norge, si. og så er vi glade i Haugesund. Uh, mm. men, uh men vi er jo også, sånn, det krevende marked krever jo også at vi må være den beste vi kan være. Og det, noen ganger så betyr det å støtte oss på Haugesund-lokaliteten, og andre ganger så betyr det å støtte oss og søke opp de beste miljøene på alle miljøområder. For å bruke et nytt og vanskelig ord, da, så er det jo en sånn næringsklynge, eller cluster som det heter, rundt skipsfart her i, næringen, her i Haugesund. Og det har kanskje betydning også for dere, da. Selv om dere veldig internasjonalt, egentlig? Ja, altså Kjernen i vårt produkt, selv om vi også satser stort på dør-til-dør-transport og syr sammen totale logistikkløsninger, så er jo kjernevirksomheten er jo skipstransport. Der er vi avhengig av å ha gode operatører og folk som har solid maritim kompetanse. og Da er vi veldig heldige å være i et sånt miljø som Haugesund. dere... Mener altså at dere skal bli den ledende konteinerhavnen da i langs kysten her. Det er en by i nord og det er en i sør som er vesentlig større enn Haugesund. Hvordan skal dere klare det? Hva er konkurransen for Trine? Beliggenhet er nok eh, nøkkelordet. Og det er klart at I dag så tar du kjøretida fra Stavanger sør, for for å kalle det for det fra, mm. fra Jæren, og, og du kjører til like nord for Stavanger, så har du ei kjøretid på fem og en halv time eh, Innen relativt få år, tolv eh, år så er den kjøretida beregna til å komme ned mot kanskje under to og en halv time. Eh, og da tror eh, vårt selskap og, at det, mer last vil konsolideres rundt færre havner. Du vil ikke ha så mye last spredd utover. Eh, det, det tror vi, i alle fall. Mm -hmm. eh, men det er klart teknologi og andre ting kan utvikle seg som gjør at det blir annerledes. Men, men vi ser allerede nå at vi har rederier som vil konsolidere mer last hos oss. Gjerne kutte ut noen havner. Havneanløp tar selvfølgelig tid, det koster penger. Og det å kunne gjøre en større operasjon på færre steder, det, det vil nok være effektivt for enkelte typer last. Mm. Hva betyr denne kombinasjonen med havn, skipsfartsnæring hvordan snakker dere sammen? Altså, vi er jo Lytter som, du til kundene, hadde jeg nær sagt? <laughs> ja, Det, det, det er vi nødt til, helt klart. Men det er litt i forhold til det som Jacobsen sier her òg, det å ligge i Haugesund Nyhet sjøfartsmiljø er veldig bra for oss, generelt sett. De fleste altså de fleste typer rederier innenfor det vi holder på med, er tungt representert der. Men det å kunne ha det som er Norges største uh, containerrederi på containerfrakt til og fra Norge i, i byen, med det kompetansemiljøet å kunne ha det tett på, er jo selvfølgelig en, selvfølgelig en stor fordel. Vi gjerne gjøre litt poeng ut av det òg. NCL da hvis vi ser spesifikt på, på North Sea Container Line, så har jo de fulgt havna veldig til og begynte med relativt små på, på Haugesund, Det har på en måte vært til stede og vært med på denne reisen hvor havna har vokst veldig i, i størrelse. Sånn at Det, det å hva skal jeg si, ha en sånn, et sånn partnerskap og et sånn uh, samarbeid, det har vært veldig positivt for, for havna.

Og samarbeidsutvikling.